Sånn, da var vi oppe med Mosetertoppen Sentrum. Og nå skal vi sette kursen nedover bakken igjen. Det er her oppe gondolen stopper ifra nederst i Hafjellbakken. Man blir litt våt på slutten av denne turen. Det kom mye regn, men heldigvis så stoppet det regnet nå. Så nå tar vi turen og begynner å sykle nedover bakken. Det har vært en flott tur sådan.